Men si oss, når skal dette skje, og hva skal tegnet på ditt komme være? Og Jesus svarte og sa til dem, se til at ikke noen fører eder vill. For mange skal komme i mitt navn og si, jeg er Messias, og de skal føre mange vill. Og de skal høre krig og rykter om krig. Se til at de ikke lar eder skremme. For det må så skje, men enden er ikke ennå. For folk skal reise seg mot folk, og rike imot rike, og det skal være hungersnød og jordskjelv, både her og der. Men alt dette er begynnelsen til veene. Da skal de overgi eder til trengsel, og slå eder ihjel, og i skal hates av alle folkeslag, for mitt navns skyld. Og da skal mange ta anstøt, og de skal forråde hverandre og hate hverandre. Og mange falske profeter skal oppstå og føre mange vill. Og fordi urettferdigheten tar overhånd, skal kjærligheten bli kold hos de fleste. Men den som holder ut inntil enden, han skal bli frelst. Og dette evangelium om riket skal forkynnes over hele jorderiket til et vitnesbyrd for alle folkeslag. Og da skal enden komme. Når jeg da ser ødeleggelsens vederstyggelighet som profeten Daniel har talt om, stå på hellig grunn. Den som leser det, han ser til å skjønne det. Da må de som er i Judea fly til fjells, og den som er på taket ikke stige ned for å hente noe fra sitt hus, og den som er ute på marken ikke vende tilbake for å hente sin kappe. Ved de fruktsommelige og de som gir die i de dager. Men be at eders flukt ikke må skje om vinteren eller på sabbaten, for da skal det være så stor en trengsel som det ikke har vært fra tidens begynnelse og inntil nå, og heller ikke kommer til å bli. Og ble ikke de dager forkortet, da ble intet kjød frelst. Men for de utvalgtes skyld skal de dager bli forkortet. Om noen da sier til eder, se her er Messias, eller der, da skal I ikke tro det. For falske messiaser og falske profeter skal oppstå og gjøre store tegn og undre. Så at endog de utvalgte skulle føres vill, om det var mulig. Se, jeg har sagt eder det forut. Om de da sier til eder, se, han er i ørkenen, så gå ikke der ut. Eller han er inne i kamrene, da tro det ikke. For som lynet går fra øst, og skinner over hele himmelvelvingen like til vest, således skal menneskesønnens komme være. Hvor åtselet er, der skal ørnene samles. Men straks etter de dagers trengsel, skal solen bli formørket, og månen ikke gi sitt skinn. Og stjernene skal falle fra himmelen, og himmelens krefter skal rokkes. Og da skal menneskesønnens tegn vise seg i skyene,
og da skal han komme med kraft og megen herlighet. De siste tider etter Guds ord begynte egentlig da Jesus for opp til himmelen. Vi er vant til å bruke det uttrykket de siste tider om selve avslutningen. Men legg merke til at det er forskjell i Bibelen på hva vi kaller de siste tider og hva den kaller selve avslutningen av denne tidsalder. Jeg vil nevne noen eksempler fra Guds ord på hvordan Bibelen taler om det. Det står for det første i begynnelsen av Hebreerbrevet at ettersom Gud talte i den gamle pakt på mange måter og til forskjellige tider ved profetene, så står det, og nå siterer jeg nøyaktig etter grunnteksten, så har han ved enden av disse dager, altså ved enden av denne tidsalder, talt til oss ved sønnen. Og i Hebreerne 9 vet dere det står, Kristus er åpenbart en gang ved tidenes ende for å ta bort synden med sitt offer. Og i 1. Korinterne 10 leser vi slik. Dette hendte dem som forbilder, står det om Israel. Men det skrev til formaning for oss til hvem de siste tider er kommet. Her hører du altså at tiden fra Jesu himmelfart inntil Jesus kommer igjen, de er kalt for de siste tider, eller siste delen av denne tidsutholdning, eller enden på denne tidsutholdning. Det har veldig meget å bety at vi er klar over det, for å forstå hva Jesus sier om disse tegnene. Han legger oss på hjertet i ordet her. Og nå er det blitt slik for meg at det var dette Guds ord jeg skulle bære frem her i dag. Jesus begynner med å tale om tegn. Tegn som begynner allerede like umiddelbart etter himmelfarten. Tegn altså som varsler at tidsavslutningen kommer. Og etterpå taler han om tegn som varsler at selve avslutningen er inntrådt. Dette skal du legge nøye merke til. Det er altså to slags tegn. Et tegn som Jesus sier det om, men enden er ikke ennå. Eller han sier, dette er begynnelsen til veene. Jesu gjenkomst, den er etter Guds ord og etter Jesu egen tale, det samme som at hele verden, hele naturlivet skal gjenfødes, vet du. Akkurat som et menneske blir født på ny når det kommer til troen på Jesus og blir en kristen, så skal hele dette naturliv gjenfødes. Himmel og jord kommer til å få gå i den skikkelse det har nå ved Jesu gjenkomst. Men det kommer til å oppstå i en gjenfødt, fornyet skikkelse. Og Jesus bruker selv akkurat det uttrykk om naturlivet som han bruker til Nikodemus om disse ting. Du kan lese om det i Matteus 19. Der sier Jesus selv, i gjenfødelsen når menneskesønnen kommer igjen. Dette må jeg si er en salig sannhet. Og jeg vil få lov å komme litt tilbake til det til slutt. All fødsel, det skjer jo gjennom veer. Veer, muskelsammentrekninger altså, som til slutt utløser fødselen. Det bildet Jesus bruker her i ordet jeg leste i dag, når han sier dette er begynnelsen til veene. Det vil si, det er tegn som begynner å varsle Jesu gjenkomst, men samtidig sier oss, den er ikke der ennå. Uten at noen menneske kan regne ut når han kommer. For det vet vi at vi ikke kan. Altså, vi har her to slags tegn. For å bruke et bilde,
En sommerdag, det er nok så mange år siden nå, det var i 1935 forresten. Da sto jeg nede på kysten, ute på stranden, utenfor Nærbø. Vi hadde sommerskole på Tryggheim. Og så var vi en søndag, nei ikke en søndag, men en dag i strålende fint vær, var vi en tur der ute. Et par stykker. Den ene var en jærbu, og så var det jeg. Det var ikke en sky å se. Det var ikke engang noen skybanker å se utover havet. Og det var ganske blikkstilt. Det er jo sjelden det er det. Så stilt i alle fall. Jeg synes det var et veldig fint vær. Men det tror jeg ikke jærbuen syntes. For han sier plutselig til meg, nå er det ikke lenge før vi har storm og uvær, sa han. Storm og uvær nå, sa jeg. Ja, sa han. Jeg kjenner dette været. Så du den bølgen der? Ja, sa jeg. Jeg la merke til det var kommet den bølgen som en slags dønning gått opp på stranden et stykke, og så brøttes den der, og så ble det stilt igjen. Ja, vent nå litt, sånn. Så kommer en ny bølge. Er ikke et skip som er gått forbi utenfor her, sa jeg. Nei, langt ifra, sånn. Dette har ikke med noe skip å gjøre. Dette varsler uværet, sånn. Og så la jeg merke til, så kom det alltid en bølge. Den var litt større. Så kom det en igjen, den var litt mindre igjen. Men så kom det atter en, og den var ganske kraftig. Nå måtte jo vi gå, vi kunne ikke stå der. Men det var ikke svært lenge etterpå, før jeg kunne høre at havet brøt på stranden, på brenningene. Og så, akkurat som sluppet ut av en sekk, som vi sier østpå, så kom stormen. Dette har jeg mange ganger tenkt på, er et godt bilde på disse tegnene Jesus taler om her. Her er tegn. De kommer. De begynner allerede like etter at Jesus er fart opp til himmelen. Så blir de borte. Så kommer de igjen, kanskje sterkere, så blir de borte igjen. Så kommer de atter igjen, og ser ut å bli borte. Og så kommer de, og så begynner de å komme sterkere og sterkere og sterkere for hver gang. La oss nå se litt først på disse tegnene. Det første Jesus nevner er at de skal høre krig og rykter om krig. Ja, slik har det vært. Så er det blitt stillere igjen. Så er det kommet rykter om krig, og det er blitt krig igjen. Og det er ikke noe vanskelig å konstatere at her har det økt på hver gang. Og vi har opplevd to verdenskriger. Og vi spør oss selv, hvordan blir den tredje? Jeg tror ikke akkurat det er noe å glede seg til. Menneskelig sett, nei. Selv om jeg for min del slett ikke tror at hverken atombombe eller hydrogenbombe kommer til å spille den rolle som mange tenker. Men det kan jeg ikke komme inn på. Men Jesus sier, la eder ikke skremme. Og jeg vil gjerne si til dere troende venner, du skal ikke la deg skremme. Tiden er nervøs, folk er nervøse, oppspilt og redde. Det har du og jeg ingen grunn til å være. Hva skal vi være redd for? Jeg får lov å komme tilbake også til det. Men la oss se videre på tegnene. Jesus sier, enden er ikke ennå, sier han. Og så fortsetter han å si, folk skal reise seg mot folk, og rike mot rike. Så ser det øke på. Og det skal være hunger og jordskjelv, både her og der. Vi har sett at dette har vært, og at det kommer igjen. Og du kan være sikker på at dette kommer til å bli mer og mer utpreget, jo lenger det lir. Men dette, sier Jesus, det er begynnelsen til veden. Det er ikke enden ennå. Og så nevner han noe, at falske messiaser skal oppstå i hans navn.
Her tales både om falske messiaser og falske profeter blant disse tegnene her. Falske messiaser, det betyr ikke at noen skal stå frem og si «Jeg er Jesus» eller «Jeg er messias». Men det betyr det skal stå frem menn som gjør krav på å være det som bare Jesus, messias, er, og som ingen annen kan være, nemlig være menneskehetens redningsmenn. Det skal stå frem menn som vil gjøre krav på at vi skal greie opp med nøden i verden. Hvis du vil følge meg, og hvis du vil gjøre som jeg mener, så skal det ikke bli arbeidsløshet. Så skal det ikke bli nød og fattigdom. Så skal det bli sosial rettferdighet, og så videre. Du kjenner disse røstene. De er kommet, disse røstene, og de er forstummet. Det kommer nye som er sterkere og forstummer igjen. Og det kommer atter nye. Og det mangler ikke at vi har slike røster også i vår tid. Både på det politiske området, på det økonomiske området og på det religiøse området. Røster som sier det, følg oss. Tenk på pavedømme. Tenk på diktaturet i dets forskjellige former. Ja, tenk på diktaturet også i form av det man kaller en velferdsstat. Jeg begriper ikke at menneskene er så blinde, og at troende mennesker er så blinde, at ikke de ser at å gå inn i velferdsstaten er å gi seg inn under diktatur med begge bena. Det kan ikke være annerledes. Her kommer det altså i politiske systemer, i enkeltpersoner, kommer røster som gjør krav på å redde menneskeheten. Og det er det Jesus tenker på når han kaller dem falske messiaser. Altså de som på en falsk og løgnaktig måte gir seg ut for å være verdens redningsmenn, fordi det er én som er messias. Og det er han som vi tror på. De skal komme. Og det alvorlige er, de skal føre mange vill. Og legg nå merke til, her taler altså Jesus til disiplene. Og dette ordet, det gjelder først og fremst de troende. Og når Jesus sier at det skal lykkes disse krefter å føre mange vill, da er det det Jesus mener, det skal lykkes dem å føre mange bort fra Gud og bort fra sannheten. Og her er vi inne ved noe som du og jeg må være våkne for. Denne tiden er slik, både politisk og økonomisk og sosialt, at den som ikke er våken her og tyder den tid han lever i lys av Jesu ord, han kommer til å fare vill før han vet det, og da kan det være for sent. Jeg tenker på, la meg nevne det, en sånn ting som fagorganisasjoner. Det er jo noe som er så typisk for den tiden vi kommer inn i, at hele samfunnssystemet er slik at skal du kjøpe, så må du organisere deg. Og skal du selge, så må du organisere deg. Skal du gi arbeid, må du organisere deg. Og skal du ta arbeid, så må du også organisere deg. Nå er det vel i og for seg ingenting å si på en fagorganisasjon, så lenge det taler om at den varetar arbeidernes kår, og så videre. Men legg merke til noe, venner. De er ikke fornøyd med det. De krever at du skal tro som de tror. Du skal mene som de mener. Du skal stemme politisk som de stemmer. De gjør krav på ditt hjerte, din tro, din overbevisning og din samvittighet. Husker du hva Jesus sa? Gi Gud hva Guds er, og keiseren hva keiserens er. Det er bare én som har krav på mitt hjerte, og det er han som har frelst meg. Han som døde for meg og lever for meg. Han som sier, sønn, datter, gi meg ditt hjerte.
Det er bare han som har krav på min samvittighet, min tro, min overbevisning. Men vi må være forberedt på at samfunnet, slik blir det vel helst foreløpig, i alle fall under våre forhold, det man kaller samfunnet, det vil gjøre krav på vårt indre menneske, der hvor Gud alene har rett på det. Og er ikke dette vi møter så mye allerede nå? Det er ikke nok at du oppfyller dine samfunnsplikter, om du gjør det aldri så samvittighetsfullt. Men du skal tro på en bestemt måte. Du skal ha en bestemt oppfatning av tingen, ikke sant? Hva annet er det enn at den falske Messias er begynt å bli virksom? Og jeg for min del er ikke i tvil om han er mer virksom nå enn noen gang. Se til at ingen før eder vil, sier Jesus. Og så nevner Jesus videre tegn. I rekkefølgen de kommer, ser det ut til at disse tegnene kommer noe senere enn de andre, og at de er de mest utpregete like forut for selve tidsavslutningen. Han sier det at vi skal komme til å hates av alle folkeslag for Jesu navns skyld, og at det skal oppstå en stor trengsel. Her tales det altså også om falske profeter, og det betyr de som er falske forkynnere av Guds ord. Altså gir seg ut for å forkynne Guds ord, men forkynner noe annet. Har du lagt merke til hvordan nasjonalismen blusser opp overalt i verden? I alle folkeslag, og spesielt blant de fargede folk. Det stemmer akkurat med hva Jesus har sagt. For legg merke til uttrykket, «I skal hates», han sier ikke av alle mennesker, men av alle folkeslag. Og dette uttrykket folkeslag, det sikter nettopp til hva vi kaller religiøs nasjonalisme. Denne nasjonalismen, den våkner, og den begynner å dominere i land etter land. Og i siste omgang, kommer den til å vende seg imot dem som forkynner ord om Jesus og som tror på Jesus. Det samme ser vi med disse religionene de har. Det er et tidenes tegn fremfor noe annet, synes jeg, at de hedenske religioner begynner å bli misjonerende. Tenk på buddhismen. Buddhismen har jo vært kjent som en passiv religion, som man sier, i mer enn 1000 år. I mine unge dager, da vi studerte, da var det en utenkelig ting å snakke om buddhismen som en misjonerende religion. Men se i dag, og se på muhammedanismen, islam, den er begynt å misjonere. Og du kan nesten ta hvilken hedensk religion som helst. De er våknet til nytt liv. Bare spør misjonærene. Og ikke minst de som er i Japan, hvor de har jo disse religioner i utvalg. Det er akkurat som det er kommet ny futt i dem. Hva viser det? Det viser at Satan vet at han har ikke lenge igjen. Det er det det viser. Når vi skal se dette i lys av Bibelen, og da ser det ikke lys bare av det ordet jeg har lest her, men også andre ord i det Nye Testamentet som taler om det samme. Satan vet at han har ikke lenge igjen. Dette vender seg da imot de kristne. Og det oppstår en forferdelig overhånd av urettferdighet, overhåndtagen av urettferdighet på jorden. Urettferdigheten kommer til å ta overhånd. I stats og styre, i det religiøse liv og i det private liv. Og de som blir gjenstand for det, det er først og fremst de som tror på Jesus. Ja, det står at det kommer en tid, det sier apostelen, da de ikke skal tåle lenger
den sunne lære. De skal velge seg lærere slik som det passer dem selv. Det er alvorlig. Og fordi urettferdigheten tar overhånd, kommer kjærligheten til å bli kold hos de fleste. Nå kunne en tro at da blir det ikke greit å drive misjon under slike forhold. Og som jeg nevnte, det står jo at de skal hates av alle folkeslag for mitt navns skyld. Men her, ser du, her kommer det som jeg fremfor alt har trang til å få peke på. Jesus sier her, og han sier det nettopp her, dette evangelium om riket skal forkynnes over hele jordriket til et vitnesbyrd for alle folkeslag. Og da skal enden komme. Det som gjør at ikke Jesus er kommet igjen, det er ikke det, sier Peter i sitt annet brev og i sitt tredje kapittel. Det er ikke det at Herren er sen med løftet, altså sen med å oppfylle løftet om å komme igjen, slik som noen akter for senhet. Men han har langmodighet med det, da han vil at alle skal komme til omvendelse. Altså, han er utsatt med å komme. Vi vet ikke hverken hvor kort eller hvor lenge han har gjort det. Det vet vi ikke. Men han vil at menneskene skal få anledning til å høre om ham, og få anledning til å bli frelst. Han er ikke sen med løftet, men han vil at så mange mennesker som mulig skal få anledning til å bli frelst. Og derfor er det vi formanes til i den sammenheng å vente på å fremskynde Herrens dags komme, står det. Misjonen skal gå sin gang, og jeg vil understreke, hedningemisjonen skal gå sin gang til siste slutt. Det er blitt sagt det at hedningemisjonens tider er til ende. Om de ikke er til ende, så er det i alle fall meget kort tid til de er til ende. Jeg har lyst til å si, hedningemisjonens tider er ikke til ende før Jesus kommer da først. Et annet sted taler Jesus til sine disipler om å kjøpslå, og da taler han om hedningemisjonen. Kjøpslå inntil jeg kommer. Når man snakker om det at hedningemisjonens tider skulle være omme, så kommer det av at man misforstår et uttrykk hvor Jesus taler om de siste ting, og sier det at det står at hedningenes tider er omme. Men du forstår, det betyr hedningenes tider i Jerusalem. Altså de tider da hedningene hadde herredømme og makten i Jerusalem. Og altså at jødene får igjen makten i Jerusalem. Og det er, i alle fall delvis, er det oppfylt, for jødene, Israel, har nå makten i det meste av Jerusalem, selv om araberne har en del igjen. Men det har ikke noe med det å gjøre. Det varsler hva tiden er, det òg. At mot de siste tider skal Israel bli en nasjon igjen. Ja, vi vet endog fra Guds ord at det skal komme en åndelig vekkelse over Israel til slutt. Det vet vi. Det kan du se hos profeten Esekiel blant annet. Men det forhindrer ikke at Jesus har sagt, og nettopp sier her, om disse tegn som varsler at endetiden kommer. Dette evangelium om riket skal forkynnes over hele jordriket til et vitnesbyrd for alle folkeslag. Og da skal enden komme. Det kan nok hende at den ene misjonsmarken blir stengt for oss etter en annen. Men da skal jeg si dere det, venner. Da åpner Gud bare en ny. Vær frimodige. Jeg tenker på den velsignelse at Gud har satt oss inn i et arbeid som han drar en særskilt omsorg for, og som han har sagt det om at dette skal gå sin gang, og hva det enn hender, så er det bare for at
Dette skal gå sin gang til tidenes ende. Det er knyttet en særskilt velsignelse til dette. For saken er, Jesus kunne ha kommet igjen for lenge siden, som jeg nevnte. Det er jo for at evangeliet skal bli kjent og hørt og tatt imot av så mange som mulig, at han ennå ikke er kommet. Det betyr ikke at alle mennesker skal bli kristne. Det betyr ikke. Men det betyr at dette evangelium om riket, det skal forkynnes til et vitnesbyrd for alle folkeslag. Det betyr ikke bare en tilfeldig eller flyktig forkynnelse. Og jeg vil gjerne understreke her, det betyr slett ikke at de hører det gjennom radio bare. Som tiden er, kommer dette til å gå veldig fort. Og jeg tenker spesielt på kommunikasjonene. Kommunikasjonene er jo slik at du kan jo komme og av gårde på. Det tar jo nesten ingen tid å komme noe sted. Jeg hadde jo mine timer på Fjellhøv til langt ut på formiddagen, og gikk til byen ved middagstider, og så var jeg kommet til Nærbø da klokken var, ja, før klokken var 3. Dere vet, det var utenkelig før i tiden. Det tar ingen tid å komme frem i våre dager med moderne hjelpemidler. Og det betyr veldig meget. Og naturligvis betyr det veldig meget også med radio. Men jeg vil gjerne ha sagt, la oss ikke overvurdere radioen. Så god som den er, og så viktig som det er at kristne gjør bruk av den, så vil jeg gjerne ha lov til å si, fordi det er etter Guds ord, den kan ikke erstatte misjonærene på ingen som helst måte. Det er en god ting at det blir trykt opp bibler på alle språk og spredt, og at det selges mer bibler enn noen gang, for eksempel i Japan og andre steder. Men ingen trykte bibler kan erstatte misjonærene, for det er ikke tilfeldig at det står i Guds ord, troen kommer av forkynnelsen eller hørelsen. Det er samme ordet det. Og forkynnelsen eller hørelsen skjer ved Kristi ord. Men hvordan kan de forkynne eller høre uten at de blir utsendt, står det. Det må være noen som forkynner. Det må være noen som blir utsendt. Og det er nettopp det Jesus vil ha lagt oss på hjertet. Dette skal gå sin gang til tidenes ende. Det kommer aldri en dag da hedningmisjonen stopper før alt er stoppet. Men vi måtte være både døve og blinde hvis vi ikke skulle forstå at denne dagen, den er meget nære. Og dette går meget fort. Og det skal Jesus ha takk for. Og så står det, og da, og nå kommer noen andre tegn. Nå er det ikke tegn som varsler at endetiden er i anmarsj, eller avslutningen er i anmarsj. Men nå kommer det tegn som varsler at nå er selve avslutningen begynt. Når da ødeleggelsens vederstyggelighet står på hellig grunn. Her tales det om antikrist. Ødeleggelsens vederstyggelighet. Syndens menneske kalles det. Han som Satan gir hele sin makt til. Når den står på hellig grunn. Antikrist. Det betyr to ting på en gang. Anti. Du hører sammensatt av to ord. Anti og Kristus. Anti, det betyr både imot, i fiendtlig mening, og istedenfor, på en og samme tid. Antikrist, det betyr en som er Jesu Kristi rake motstander og fiende, som gjør krav på å være Kristus og komme i Kristi sted. Altså en Jesu Kristi motstander og fiende som vil ta Jesu Kristi plass. Han kommer til å stå på hellig grunn, står det. Det vil si, han kommer overfor alle kristne til å gjøre krav på og bli trodd på og hyldet som Messias
av de kristne. Og du vet, slik som hele samfunnsstrukturen utvikler seg, og alt legges til rette, så skjønner vi at det er den veien det går. Det har vært mange antikrister også før. Og det står at antikristens ånd, den er allerede nå i verden, sier apostelen Johannes. Men her kommer altså selve den egentlige antikrist. Og han kommer akkurat ved de tider da det er skjedd at evangeliet er blitt forkynt til et vitnesbyrd for alle folkeslag. Da skal nemlig enden komme. Og sier Jesus at når i dag, nemlig når dette er skjedd altså, da ser ødeleggelsens vederstyggelighet, den som profeten Daniel har talt om, stå på hellig grunn. Og så lar Gud, evangelisten, føye til, for at vi skal legge merke til hva Jesus har sagt. Og det er altså Guds ord til oss også, den evangelistens bemerkning som kommer der. Den som leser det, han ser til å skjønne det. Antikristen, han vil altså ta alt i sin hånd. Og da vet du det ligger ferdig. Alt er jo organisert. Og da vil det først og fremst gå ut over de kristne. Men han kan ikke komme så lenge det er noe som holder igjen. Det står om dette i 2. Thessalonike brevs 2. kapittel, at dette syndens menneske skal åpenbares. Og så sies det om at bare det som holder igjen ryddes av veien. Det kan kanskje også oversettes, bare den som holder igjen ryddes av veien. Det er mange som har tatt dette om Guds troende menighet, at det er Guds troende menighet, altså Jesu brud, som holder igjen, og når den ryddes bort, så er det fritt for antikrist. Men det er fullstendig meningsløst av flere grunner. For det første ville det ha stått. Da ville ikke brukt det uttrykket «det som holder igjen». Da ville stått hva det var. Og for det annet, så er det selve ordet antikrist. Det brukes i Det nye testamentet nettopp i relasjon til de kristne, forstår du. Og da kan det ikke være rykket vekk. Og ordet trengsel, det er et begrep i skriften. Det er mange som ikke har forstått det. Det er et begrep som bare kan brukes overfor Guds menighet. Selv om det også ligger det i det, at det blir onde og trange tider for menneskeheten ellers. Jeg vil si dere det, venner, at her skal det ikke la dere føre vill av falske teorier som ikke har grunn i Guds ord. Han kan ikke plukke ut en og annen ting i Bibelen som kan se ut som at den gir dette rett. For Jesus har sagt noe annet, og jeg tror på Jesus og ingen andre i denne sak. Det bekjenner jeg. Og jeg vil be deg om å gjøre det samme. Det er Jesus som taler om ødeleggelsens vederstyggelighet. Stå på hellig grunn. Og det betyr bare Guds folk det. Det som holder igjen, eller den som holder igjen, det er i virkeligheten et uttrykk som ingen kan oversette. Annerledes enn det er gjort. Og jeg vil ikke heller gi noen teorier om det. Men jeg vet fra Guds ord ellers, om forskjellig som holder igjen. Og jeg vil få lov å peke på noe som vi trenger særlig i dag å jakt på. Gud har innsatt fire myndigheter i folkelivet. Eller om du vil, menneskeliv eller samfunnsliv. Den første myndighet, det er Guds ords myndighet. Eller om du vil, Bibelens autoritet. Den myndighet, den er overordnet all annen myndighet. Så lenge Bibelen er autoritet, og så lenge Guds ord blir respektert, da kan ikke antikrist slippe løs. Akkurat som du ser, så lenge Jesus holder seg til det er skrevet, da kan ikke Satan seire over ham. Akkurat sånn er det med hele menneskeheten, og særlig med kristenheten. Så lenge Guds ords myndighet betyr noe i folkelivet, kan ikke antikrist slippe løs.
Derfor er det ikke å undres på at vi mer og mer opplever at Bibelens autoritet blir undergravet. Først begynner det så fent med at man sier at Bibelen inneholder Guds ord. Det høres jo pent ut. Men om Bibelen inneholder Guds ord, så kan den jo også inneholde noe annet, ikke sant? Nei, venner, Bibelen inneholder ikke Guds ord, men Bibelen er Guds ord. Og Guds ord til oss, det er Bibelen. Disse menneskers tale, det er Guds tale til oss. For Gud bruker disse menneskers ord. Og akkurat som Jesus, Guds sønn, er et gudmenneske da han kom og ble menneske, så er også Guds ord til oss, det er et gudmenneskelig ord. Fordi det er disse menneskers ord som er Guds ord, og Guds ord er disse menneskers ord. Så lenge det får lov å gjelde, så er det en myndighet som ikke bare virker til frelse, men den har også veldige breddevirkninger utover i folkeliv og samfunnsliv. Det kan vi se best i vår egen historie. Og vi aner vel ikke hvilke breddevirkninger det har vært fra Guds ord i vårt samfunnsliv her i Norge. Men nå har vi kommet inn i en tid hvor altså Bibelens autoritet, den undergraves. Det er særlig i skolen, og fremfor alt den høyere skole. Og jeg vil si til dere unge venner som går i den høyere skole, vær forberedt på dette, og la Bibelen være Guds ord for deg. La ingen få lov til å rokke Bibelens autoritet for deg. Husk at Jesus har forutsagt disse ting. Man vil si det at Bibelen er ikke annet enn et religionshistorisk dokument. Det er akkurat sånn. Det er Buddhas lære, det er Konfusius' lære, det er Mohammeds lære, islam, og det er Bibelen. Akkurat legger dem ved siden av hverandre. Og det er de som til og med har sagt at barna i folkeskolen, de bør velge sin religion. De må jo være veldig modne for det i folkeskolen, ikke sant? De har jo en veldig livserfaring, ikke sant? Jeg synes sånne mennesker harselerer seg selv ved å si det, og de vil ikke si det på noe annet livsområde. Men plutselig overfor Bibelen, merk deg, da er alle argumenter gode nok, selv de billigste og mest uholdbare. Det er tidenes tegn, du. Og den tiden kommer, da Guds ord ikke lenger er noen myndighet. Det gjør den. Den andre myndigheten jeg vil nevne, som Gud har satt i folkelivet, den er av en annen art. Alle disse som jeg nå nevner er av en rent menneskelig art. Den første og grunnleggende av de myndighetene som Gud har satt i menneskelivet, nest etter Guds ord, det er foreldremyndigheten. Og det er som Luther sier, og som også ble lest opp i kirkens grunn den gangen under krigen, vet dere, prestene la ned sine embeder, at i foreldremyndigheten har all annen myndighet sin rot. Nå kommer jo nok så sterke røster og sier, det er samfunnet som egentlig skal bestemme over barna. Nei, det er foreldrene og foreldrene alene som har ansvaret for barna og myndigheten over dem, etter Guds ord. Dette, troende venner, det skal dere forkynne, og det skal dere holde på. Men vi vet, tiden blir slik at foreldremyndigheten går i oppløsning. Barna blir ulydige mot de siste tider, står det. De blir udisiplinerte. Dermed vil jeg få nevne den tredje myndigheten. Det er læremyndigheten. Det er Gud som har gitt læremyndigheten i menneskelivet. Det er meningen at mennesken skal lære noe av rent alminnelige ting. Menneskene har fått det oppdraget av Gud å underlegge seg jorden og utnytte naturlovene. Så det er meningen de skal lære alminnelige ting, allmenn kunnskap og forskjellig sånn. Og de skal undervises i det som hører Guds ord til og sann Guds frykt til. Dertil er læremyndigheten satt. Også her
kommit att uppleva att denna myndighet och upplöses. Eftersom tiden går vill samfundet kräva en myndighet som den inte har rätt till, efter Guds ord. Den kommer till att ske på bekostningen av hemmene och läromyndigheten. Och här är det, som jag nämnt i sted, här är det välfärdsstaten är farligare än någon annan ting. För folk känner inte detta igen. De ser inte att all denna socialisering av alla ting gör att människorna blir ansvarslösa. Individets bestämmelsesrätt och myndighet, den går mer och mer oförmärket över på staten. Man kallar det samfunnet. Och det är det att detta är inte diktatur i den form att vi har en diktator. Men det är diktatur i den form att samfunnet som sådant är diktator. Och det är ända mer farligt än en person ofta. Det för med sig att föräldremyndigheten och läromyndigheten upplöses inifrån. Och vad sker? Barna blir udisciplinerade, ulydiga mot föräldrar. Det blir en stadig tal om högre levestandard. Jag måste säga att jag känner trangt att kasta upp när jag i politisk agitation hör dessa politiska förare snacka om att vi ska ha högre levestandard. Men det blir lösningen, så högre levestandard och kortare arbetstid. Akkurat som i gamla Roms förfallsdagar, där snackade man om bröd och cirkus. Folk förlangte bröd och cirkus. Idag förlanger man kortare arbetstid och högre levestandard. Akkurat detsamma. Detta kommer att ta rent överhand, förstår du. Och vad sker så? Jo, säger Guds ord. Människorna, de blir kravfulla, nytesyke, dovne. De mister ansvarskänsla. De blir upålitliga, står det i Guds ord. Allt detta står i Bibeln om människan de sista tider. Och du kan läsa om det i olika breven som talar om det. Du känner nog igen. Ungdomen, den har ju inte någon myndighet. Ingenting är rätt längre och ingenting är urätt längre. Följden är att vi får det som man kallar ungdomskriminalitet. Och den har allerede begynt. Och det gör mig hjärtevont att måtte säga att det är ingenting det vi upplever nu av ungdomskriminalitet mot det som kommer. Det gör mig ont att måtte säga det, men det är sannheten. För när de som styr och ställer i samhället inte vill bruka de vapen och medel som kan stoppa det, men tvärtom brukar bara det som kan främja det, då finns det ingen makt, inte engang Gud, som kan stoppa den utvecklingen. Och en annan ting, det kommer att hända fler och fler olyckor. Olyckor i fabriker, branner, trafikolyckor, alla slags olyckor. Ända man finner upp maskiner som automatiskt kan kontrollera sig själv, så kommer det att ske olyckor. För du vet, det hjälper inte hur god en maskin är hvis den som betjener maskinen betjener den galt. Och vad är den egentligen sista orsaken till alla olyckor? Det är att människorna är upålitliga. De är inte inställda på arbete, men de är inställda på fritid. Och nu har vi fått fritidsproblem som är mycket allvarligare och farligare än arbetsproblem. Problemen någonsin har varit. På denna måten upplöses myndigheterna. Och när jag nämner den fjärde myndigheten, det är överhetens myndighet. Överheten är ju insatt av Gud till att styra och leda och till att upprätthålla gränsen mellan rätt och orätt. Det är överhetens myndighet. Men den går också i upplösning. Och det är för att överheten själv tilltar sig en myndighet som Gud alene har. Men tillkommer Gud alene över människorna. Nämligen att bestämma över människornas sinn. Bestämma ideologier. Bestämma där vad Gud har sagt att den inte har lov till att bestämma. Och resultatet är antikrist. När detta har nått ett visst punkt, där är ingenting som håller igen. Då kommer antikrist. Och då kommer den största trängsel som är gått över jorden.
Og den trengsel er så stor. Jesus taler her samtidig om trengselen ved Jerusalems ødeleggelse som et forbilde på denne tids trengsel. Den er så stor at intet kjød ble frelst hvis ikke Herren forkortet denne tiden. Og i denne tiden kommer det til å oppstå falske messiaser og falske profeter. Og merk deg, de kommer til å gjøre store tegn og under med Satans krefter, så at endog de utvalgte skulle føres vill, om det var mulig. Og derfor vil jeg be deg, du, å ha som kjennetegn på sann åndelighet, at alt du kan kjenne Gud på virker til. Mennesket ser sant på seg selv. Det erkjenner sin synd som synd. Og det får bruk for Jesu Kristi forsoning og stedfortredergjerning. Det kan du kjenne den sanne åndelighet på. Og den som holder seg til det, skal ikke føres vill. Og så blir det et kaos uten like. Men så skjer det noe. Så plutselig skjer hva ingen vitenskapsmann har kunnet forutsi. At solen begynner å tape energi. Og hele naturlivet blir som et gammelt legeme. Hørselen minker, synet minker. Og kreftene, de er ikke som de var før i et gammelt legeme. Sånn kommer det nå til å bli i naturlivet. Det har ingen tenkt på, og det har ingen forutsagt. Solen gir ikke sitt skinn. Følgelig gir det heller ikke månen sitt skinn. Den blir rød som blod. Og alle disse planeter, som jo ikke er annet enn kontrollert av solens energi i sine baner, de kommer ut av sine baner og faller ned fra himmelen. Og det blir kaos. Og da, venner, da begynner menneskene å engste og rope, står det. Engste seg og rope. Og da, for første gang, begynner menneskeheten å innse at Jesus og de kristne talte sant. Men da er det for sent. Da begynner de å jamre seg over hele jorden. Da begynner de å rope. Men da er det for sent, venner, for da er den tid kommet, som Jesus sier om et annet sted, når husboen har reist seg og lukket døren. Da er det slutt på misjonen. Og midt i dette kaos, mens menneskene jamrer seg, så begynner de å se tegn på himmelen. Det er menneskesønns tegn på himmelen, står det. Hvilket tegn det er, vet jeg ikke. Det er blitt sagt at det kanskje er korsets tegn, og det er mulig, jeg tør ikke si det. Men jeg vet i hvert fall, det er et tegn som er slik at alle skjønner, kristne så vel som ikke kristne, de skjønner hva det er for noe. Det er Jesus som nå kommer igjen. Og så, som lynet blinker og skinner over himmelen fra øst og like mot vest, så kommer han med makt og med egen herlighet. Da kommer den dagen da hvert kne skal bøye seg. Dere som er i himmelen, dere som er på jorden, og dere som er under jorden. Og hvert menneske skal bekjenne at Jesus Kristus er Herren, til Gud Faders ære. Og nå vil jeg få slutte med: hvordan skal jeg bli frelst når Jesus kommer igjen? Jeg vil gjerne si til deg som ikke er en kristen, du skal skynde deg. Og det mener jeg. Jeg vil si til deg som ikke er en kristen, du skal ikke vente med å omvende deg. Og jeg tenker du kjenner spørsmålet: hvordan skal jeg bli med? Hvordan skal jeg bli frelst? Og det vil jeg få svare på med et Guds ord. Det er siste vers i Salme 37, hvor det står: Herren hjelper dem og utfrir dem og frelser dem. Han utfrir dem fra de ugudelige og frelser dem, fordi de har tatt sin tilflukt til ham. Det står at Herren utfrir dem fra de ugudelige og frelser dem.
Og det er nettopp det som skjer når Jesus kommer igjen, at vi som tror på ham, vi blir jo utfridd fra det ugudelige. Vi kommer ikke til dom. Jesus har sagt, det står i Johannes 5, den som hører mitt ord og tror ham som har sendt meg, han har evig liv og kommer ikke til dom, men er gått over fra døden til livet. Det at det står kommer ikke til dom, det betyr ikke det at vi ikke skal fremstilles for dommen, for det skal alle mennesker, troende og ikke troende. Men det betyr, du skal bli frelst i dommen. Jesus sier andre steder, han skal i dommen vedkjenne seg overfor sin far i himmelen og overfor alle englene, at du hører ham til, og at du har evig liv. Det skal skje i dommen. Og vi kan da spørre, hva er det altså som gjør at vi blir utfridd fra det ugudelige, og vi blir frelst? Jo, sier ordet, det er det at vi har tatt vår tilflukt til ham. Du tar ikke din tilflukt til noe du ikke trenger. Det gjør du ikke. Du flyr ikke som for livet for å komme inn under et regnværsskur på en blank solskinnsdag. Men når regnet høljer ned, så du ikke kan være ute i 2 minutter uten å være gjennomvåt, da flyr du. Det er bare en slags mennesker som tar sin tilflukt til Jesus. Og det er de som har latt Gud få lov å avsløre en. Så en begynner å innse og forstå at jeg er et fortapt menneske. Det kan godt hende du synes det at du har ikke noen skikkelig synserkjennelse engang. Jeg skal si deg det, kjære venn, du som er av sannheten. Vet du hva du ser hos deg selv? Det går opp i ingenting alt sammen. Ikke engang din synserkjennelse er i år. Det er ingenting. Men nettopp derfor får du et ubegripelig behov for Jesus, ikke sant? Ja, hør nå. Den som tar sin tilflukt til ham, står. Hvorfor tror du at Jesus kalles for borg? Hvorfor tror du ordet tilfluktsrom? Det ville vært den beste oversettelsen. Det er oversatt med Herren er vår tilflukt. Men det ville vært en enda bedre oversettelse å oversette det med Herren er vår tilfluktsrom. For det er det det står. Hvorfor står det, tror du? Jo, fordi det sier oss noe om Jesus. Det sier hvordan den som er i Jesus, han er vernet. Han er vernet mot Guds dom, og han er vernet imot alt mulig annet. Og til sist i denne sammenheng, jeg får lov å minne om hva det står i 1. Johannes brev kapittel 4. Den fullkomne kjærlighet driver frykten ut. Frykten, den har straffen i seg. Og det er ganske sant. Frykten, redselen for Gud, det kommer av at vi kjenner oss dømt. Vi vet med oss selv, vi kan ikke gjøre regnskap for Gud uten at vi går fortapt. Vi kan ikke svare for oss. Så ligger frykten der og gnager. Men hør nå hva ordet sier. Den fullkomne kjærlighet driver frykten ut. Og hva er det for en kjærlighet? Jo, det er den kjærlighet som Gud viste. Han elsket verden slik at han ga sin sønn den enbårne, for at hver den som tror på ham, ikke skal fortapes, men ha evig liv. Den fullkomne kjærlighet, det er den du ser på Golgata, der Guds egen sønn gjør opp hele spørsmålet om våre synder. Og der Guds egen sønn står opp igjen av graven. Den fullkomne kjærlighet, du, den driver frykten ut av ditt hjerte. Og i stedet kommer der en tillit. En tillit til Jesus. En fortrøstning på ham. Og så sier ordet, den som tror på ham skal ikke bli til skamme. Derfor, venner, når jeg ser alt dette, eller når alt dette begynner å skje,
Da løft deres hode, for deres forløsning stunder til. Det er vår egen frelser som døde for oss, og som lever for oss. Det er han som kommer igjen. Kjære Jesus, jeg takker deg for ordet du har gitt. Og så får du bruke det, Herre, du som alene er den som kan bruke det på vårt hjerte. Herre, vi kan ikke rå med vårt eget hjertes motstand imot deg. Men du kan, Herre. Og du har sagt at du vil komme til oss. Du vil bo i våre hjerter. Du vil gjøre vårt hjerte til et tempel for din Hellige Ånd. Herre, jeg ber om at det må skje.